Hallo alle sammen, jeg heter Norwegian Bødda, og velkommen tilbake. Så, vi er på The High. Joho! Og nå skal vi gjøre litt annerledes. Ja, vi har ikke vært på mye sånn her den gamle serveren, men å fytte rakkerne var legg her. Så, oi, jeg tenker at vi skal spille litt survival games, og fytte rakkerne var legg her. To join, use the compass. Ja, vi må finne et bra et, Det er så mye lag her, vet du. Jeg er på 1.8. Jeg måtte, hvis ikke går det ikke. Hva skal vi ta? Hva skal vi ta? Lobby, bababy, lobby. Hva skal vi ta? Hva skal vi ta? Vi må ta en med mange folk i. Ser ut som at det er mange som går den veien. Hva skal vi ta? Skal vi ta 11 av 24? Skal vi da? Jeg vet du hva? Bare vent litt. Plutselig så forsvinner den, og da trykker vi dit. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Jeg liker ikke dette. Det lukter fisk. Krabbe, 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 krabbe. Men... Oi, det blir på en måte dyttet her. Ja, vi tar den. Survival games, oi. Hva skjedde nå? Vet du hva? Dette var tull. Altså, jeg skjønte ikke den der. Survival games, vi vil gå til det survival games. Vi vil spille litt grann. Er det ok? Oi. Ja. Det er samme sted igjen. Jeg vil bare ta dette her stedet. Hva skjer? Hæ? Er dette ment at dette her skal skje? Vel, mens vi gjør dette her, kan jeg fortelle... Oi! Skjøren, altså. En liten historie. Jeg har ingen historie. Første gang på 300 millioner og 45 sekunder da. Mange år har jeg ikke en historie å fortelle. Men jeg kan jo fortelle at jeg skal til... Oi! Lillehammer i morgen, ja. Jeg skal være hos... jeg og kusinen min, vi skal til... Vent litt. Det er folk som spiller her. Vent nå. Vi skulle ikke være her. De spiller. Ja, vel, alle sammen. Ja, dere kan, vi kan stemme om hvor mange som synes jeg er en noob. Fordi det... Kommer denne til å være fin? Please, nei! I am lost. I am vain. Hvorfor klarer ikke vi å komme i en sånn hub? Fytt i rakken! Vi må finne en med lite folk på. Når det er noen som kommer til null. Fordi det er mange som er her. Og her er Magena! Nå skjønner jeg. Aha, det er de med lilla på. Vi skal ta... Aha! Yes! Ja, det er lilla! Salsa! Ja, men... Men så endelig så har jeg med hjelp fra pappa, så Jarl fant han rett og slett ut at hvordan vi kunne... spille sånn i mange minutter, så nå blir det ikke hver episode. Det trenger ikke å være sånn 12 minutter, men nå kan det kanskje være 1,5 timer. Bare hvis dere vil, da. Kan på en måte spille... Jeg kan jo spille kanskje 25 pars også, og det kan jo ta litt tid, eller hva? Men det betyr i hvert fall at vi kan spille lenge også. Jeg kan noen ganger ha sånn der... Oi! Vi begynner. Hva?
ja, ok. Så det var folk som døde der. Ok, folk spilte med hvordan kommer vi oss inn i dette her spillet. Så frustrerende. Skal vi bare gå på noe som er null? Kommer vi oss ut der da? Please, si at vi kommer. Nei, du, vet du hva? Får ikke vi lov til å spille Survivor Games? Jeg klarer ikke dette her. Kroppen min tåler det ikke. Nei, jo da. Men hvorfor kommer det ikke? Gjøl! Og Chewbacca! Chewbacca! Går det ikke an? Er det umulig å spille Survivor Games på The Hive? Is it now? Få rumpa di vekk derfra, please. Hvorfor går ikke dette her? Jeg blir lei meg inni meg. Men hva er det med disse her tingene som fucking fight the buttercup? Hvis de er sånn som disse her som er... Å, du tok en, du. Du tok den plassen som skulle vært min! Alle på det! Ja, la oss ta denne her. Ok. Nå kommer Survivor Games. Nå skal vi spille Survivor Games. Her er det ingen som folk som forstår. Nei. Her skal vi spille Survivor Games. Nå skal vi spille. Ja, vi skal spille. Men jeg har en strategi. Vet du hva? Ikke løp rett til midten. Der blir det et blodbad på en måte. Vet du hva du må gjøre? Du må løpe så fort du kan til en elv, og du bør få en pil og bue. Det er det jeg vil si. Jeg har spilt det 3 ganger på sånne her Hunger Games. Jeg har ikke fått det til. Men jeg har overlevd praktisk talt mange ganger. Så. Men for når du har en bue, så kan du skyte folk ned. For eksempel, du kan skyte dem for langt rekkevidde. Og du kommer til å trenge mange piler. Hvis du har en full stack med dem, ja, så har du det bra. Hvis ikke, er du ikke noe bra, fordi... Vi spiller Skywars i stedet. Dette funker ikke. Hvorfor funker det egentlig ikke? Er det fordi folk kaster meg ut? Eller jeg er jo kanskje en noob da, så jeg kan skjønne det, men... La oss prøve Skywars. Skywars har aldri gått dum for meg. Jo. Men, oi! Rød, er du på lag med folk, tror jeg. Der er det 12. Jeg går inn her, ja. Yes! Promotivt! Oi, promotivt. Han her ser ut som en fin gentleman. Super die! Oi. Ok, hallo? Kan jeg bli alliert med... Vel, vi får bare vente og se hvem som vi kommer på lag med. Hvis vi blir kastet ut av denne tingen, og fytti jakkeren er nesten om jeg kommer til å spy. For jeg er nødt til å finne ut hvorfor jeg ikke klarte å komme inn på The Hive. Det er veldig merkelig, men vi kommer i hvert fall på Skywars. Åh, please. Hei. Yes, han fikk meg! Wee! Ok. Oi. Ja, hallo! I love this game!
Ja, den er din, ja. Oi. Jeg vil lage med pil og bue, ja. Hallo, baby. Diamond pickaxe, jeg kunne ikke fått noe bedre. Jeg er så glad. Men jeg fikk diamond. Øks er det beste du kan ha, faktisk. Følg mine ordre, de er de verste. Men øks er faktisk veldig bra der. Here it comes. The bad guys. Vi fikk chestplate. Ikke gå for gull. Det kommer til å gå mot deg, faktisk. Hvorfor sier jeg dette til de andre? Vet du hva jeg er helt sikker på? Hvis dere skulle spille mot meg en gang, det ville totalt vinne. For jeg suger i dette her spillet. Ja. Men la oss se hva vi har her. Vi fikk øks og diamond sword. Det skal gi dette til han, ja. Shit! Han ga meg boots. Norwegian Buddha leser fin ut. Hallo, kjekken. Vel, jeg har en øks, så jeg har lyst til å få en bow. I wanna have bone meal! Oi! Kan jeg lage bue? Jeg kan ikke lage bue, for jeg kan ikke lage bue! Vet du hva jeg hater? Det er stedet som er fullt med sånn der acacia tree og stein. Det er det verste mappet. For du må både bruke sånn her pickaxen og øks. Og det er så frustrerende. Spilt det 3 ganger før. Det er det verste mappet. Vi har golden apple. Skal vi gi det til han? Ja, vi gir det til han. Han er så snill. Han er snill, han. Takk. Jeg fikk blokker av han. Så snilt. Hvordan visste han at jeg ønsket meg det? Nei. Hvorfor... Vi er Team Purple, vi. Kan jeg få string? Do you have? Bare glem dette her. La meg at jeg har lyst på en... nei. Hva i hele verden var det der? Beklager alle sammen. Hei, dude. Visste ikke at du holdt deg til Team Purple? Eller hva er han på vårt lag? Vi må se hvordan det går med han her duden. For han må gjøre oss proud. Det han er ikke der. Han må være her. Nei, han er ikke der, eller er det rosa? Eller er vi Team Red? Tre teams left? Where are you, fella? Don't. Oi. Yay! Jeg ser deg! Ok, Aminox Gamer. Run, Forest! Run! Virkelig, av alt du gjorde var å blokkere deg inn i den tingen der. I'm gonna suicide, you know.
Ikke skyt ham! Han min venn! Oi. Oi, det ti mot han. You're done for it. Nei! Hello? Is it me you're looking for? I can see in your eyes that you love me. Hello? Is it me you're looking for? I can see in your eyes that you love me. Hvem ble vi på lag med? Vi ble på lag med deg! Gud, hvor kjekk det ble! I aldri dig straight down, but I don't care! Cause I'm a man, man, man! Man, man, man! Man, man, man! Man, man, man! Oh, string! Hvor hen du går i string og hei En vinterdag, en sommer, nei For du er første vei Fra eng og bo med fur og trær Fra havets bryn med fiskevær og til til kjær Møter du landet i treets farge drøft Så hvem jeg prøver å lure? Jeg en idiot! Hvis jeg kan få chicken! Mens det her, på den lyse siden Vi kan lage oss en bow. Din, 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 din. Din, din, din. Skal gi han litt grann en gave? Diamond sword trenger vi ikke, for øksen mye bedre. Se her med pilen vår. Ok, så jeg skal se om jeg kan finne feather. Ok, hvordan lager du egentlig? Disse her, det flint. Nei. En annen gang. Oi. Beklager. Jeg skyter dem hvis de kommer over hit. Hvis de kommer, skyter vi dem. det 5 teams left? Ok, en blir totalt ødelagt. Oi! Nei! Amen! Man! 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 Ha, ha, ha. Diamond Kerio. Ok, det var pickaxe. Ok. Vi kan leve med det. Det var en diamond. Oh, Mr. Island. The world and the night. True shadows. Till the end of night. Oh. Hvorfor meg? For alltid meg. Jeg som hadde bualt den her. Jeg bu-hu-hu. I'm dead. Vel, beklager for at det er blitt sånn her, folkens. Men, please, hvis dere likte denne episoden, please trykk like, subscribe, skriv i kommentaren hvis dere synes... Oi! Noe var gøy, eller... Hvis dere føler for det, og ja, skal jeg fortsette spørre meg om jeg skal gjøre dette her litt mer ofte, og jeg skal få survival games til å funke.
Jeg lover dere det. Men uansett, ha en fin dag. Hallo alle sammen. Ses neste episode. Og ja, ha det.